Petter Nilsson er nummer 12. Gard Hultgren er nummer 14. Og så ser vi Rikard Falk Larsen er på vei. Prøver en lob der, og den går over. Ytter Mathias Berge, da leter han etter Rikard Falk Larsen. Jeg vet jo, da blir det mål! Nei, det blir det ikke. Steinmo slår inn, og den går gjennom hele feltet før Andersen får klarert. Her er Steinmo som finner en praktfull passning, og så det mål være. Der er det scoring. Der jobbes det bra fra Balbin sin side, Kristoffer Sanner. Der er det Rikard Falk Larsen som prøver å tuppe. Ballen i mål, og det var... Men det er mye studier, mye annet som skjer i ungguttas liv, så... Der er det Maximilian Dahl, og der er det... Der er det en god bevegelse fra Rikard Falk Larsen. Leiter etter en skuddmulighet. Den har du ikke med venstre fot, da kommer Storemark. Banker til! Utenfor. Det er en fantastisk spilt av Mathias Berge, som finnes... Stokkeland som greier å trille den i mål. Og han har fart, han har fart. Finner Rikard Falk Larsen. Og den bør Rikard sette. Det er en god prestasjon. Det er vel en ikke spesielt bra passning. Der er det 2-1. Stokkeland setter fart. Og der burde han kanskje ha sendt. Sperge prøver å finne. Der kommer Stig. Mads Konrad i Rønningen. Storspiller Mathias Berge. I pausen, så mener at det vil bli en tung annen gang, men da finner han Rikard Larsen med en eneste gang. Og da... Legger en regnfrakk over PC-en. Der er Hakan i Stokkeland på løp igjen. Han pleier ikke å score 3 mål i kampen, det gjør han i dag. 3 mål på Hakan i Stokkeland. Er jo fenomen... Der er det... Oi, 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 oi! Se på Hakan i Stokkeland! God passning. Blir Konrad Mads runda. Så er det Benjamin Persen som skyter. Og der er Maximilian Dahl. Og det er nesten scoring. Så ser vi Niklas Sjøsheim finner Maximilian Dahl. Der er det scoring. Og det er ikke Maximilian Dahl. For det er vel et selvmål. Her er Mathias Berge som herrer kan få en scoring. Spiller til Sanner. Og det er lekkert gjort. Av ikke minst Mathias. Beser Mats Konrad Rønningen. Og så er Rikard Falk Larsen. Banker den over. Banker den over. God redning. Løste fint i defensivt midtforsvar. Kommer Cato Grønner på en overlapp, en klassisk overlapp. Her letter et veldig godt innlegg! Oi, oi, oi! Det er jo en... Lykkes ikke med det. I stedet for så kommer hurtigtoget. Rikard Falk Larsen, Ove Hagen er foran mål, og da blir det scoring! Og den var det klart! I 85 minutter her på Seierstein. Badebyen har lekt seg til 8 scoringer. Men her er det DFI, Benjamin Persen. Legger inn. Ja, i tverleggeren! I tverleggeren fra DFI. Relativt underordnende 7-divisjonskampen. Lokaloppgjøret mellom Badebyen og DFIs tredje lag. Der er det 3-8. En meget... Mathias Berge, han fortjener en scoring, for han har vært veldig god. Og det er en klasse scoring fra Berge.